Høy temperatur i stjernehallen i går da stjernen tok imot Vålerenga. Det var hjemmelaget som presset på fra start av, men det var Vålerenga som fant veien til mål. Spilt 4 minutter og 40 sekunder da Kenneth Larsen setter pucken i mål. Skåring på Vålerengas første skudd. Engas andre skudd kom på mål, kom 9-0-3 ut i kampen, og vips så står det 0-2 i stjernehallen. Men Fredrikstad-guttene, de kjemper seg tilbake. Niklas Ram reduserer 11-29 ut i kampen. Så er det David Natts tur. 2-2, spilt 16-20 ut i første periode. I midtperioden er det stjernens tur til å overta. 1-36 ut i perioden, nok en gang David Natt. 3-2, fullt fortjent stjernenledelse. Men Vålerenga, de har Øystein Olsen. 13.57 ut i midtperioden er Vålerenga på vei fram igjen. Pucken havner bak buret. Så kommer Øystein Olsen, pirker pucken inn fra død vinkel, og det står 3-3, og lagene er igjen like langt. Gjestene, de fortsetter skåringsshowet. 15.07 ut i perioden. 3-4 ved Tom André Jacobsen. Men stjernen lot seg ikke knekke av dette, kommer sterkt tilbake igjen. Først Bobby Hagelin. Så er det Martin Carraya. Stjernen leder 5-4 etter 2 perioder spilt. Stjernen spiller godt til tider, men har gjort mange defensive feil. I tredje periode får gjestene et tidlig mål, og brått så står det 5-5. Ingen av lagene makter å putte flere mål i perioden, og det må spilles sudden death i stjernehallen. Sudden blir et kort kapittel. 37 sekunder ut i forlengningen dukker Anders Fredriksen opp og avgjør kampen. Vålerenga vinner 6-5 i stjernehallen. Et tap Magnus Selvåg synes var surt. Veldig, det er surt. Vi styrer stort sett hele kampen, og dem får noen billige mål. Vi er ikke like hete foran deres mål når vi får de samme sjansene som dem får. Til tross for at stjernen ikke klarte å avgjøre kampen i tredje periode og ryker i sudden igjen, avviser han at laget er for dårlig trent. Nei, det har ikke noe med det å gjøre, men det lønner seg svært sjeldent å spille 3-4. Da smeller det stort sett ganske fort. Det gikk også dårlig for de øvrige Østfold-lagene i går. Komet mistet tabelledelsen etter at de tapte 5-1 for Storhamar. Sparta står fortsatt uten seier på bortebane etter å ha tapt 7-4 borte mot Lillehammer. Og her er de øvrige resultatene fra Eliteserien i ishockey. Frisk Asker Trondheim 1-5, Manglerud Star Stavanger 2-6. Og det gir følgende tabell. Stavanger ligger på topp foran Storhamar og Komet. Stjernen ligger på plassen bak Komet. I bunn ligger Sparta og Manglerud Star.